Ja, da er klokka mi to. Ja. Så tror jeg bare jeg skal ønske velkommen til nytt NKUL-webinar. Skal jeg hente fram notatene mine her. Velkommen til dere som har logga på. Det var så artig å kjøre webinarer før påske at vi kjører på med så mange vi får til nå i april. Vi fikk veldig god respons på de to vi hadde. Følg med på nkul.no i tida framover for å få en oversikt over de webinarene som kommer. Vi har til allerede i morgen med Øystein Gilje blant annet og Ingunn Bremnes Studdal fra MULVU-prosjektet på Universitetet i Oslo, som skal snakke om læring med og vurdering av multimodale tekster. Men det blir tre antagelige webinarer neste uke. Vi jobber med å få på plass et tredje, og to av de er allerede klare. Dere kan lese mer om disse webinarene og melde dere på nkul.no. Samtidig som vi jobber med å få på plass flere webinarer, så jobber vi også nå med NKUL at Home, det som blir den digitale varianten av årets NKUL-konferanse. Mer informasjon om den kommer også så snart vi har det klart. Men det blir en digital konferanse i det samme tidsrommet som NKUL skulle ha kjørt. Det vil si altså fra 6. til 8. mai. Der vil vi gjøre webinarvarianter av en del av de foredragene som skulle ha vært på NKUL. Men det blir også noe nytt innhold. Før jeg gir ordet til Lena, så vil jeg gi et par-tre praktiske beskjeder. Og det er først at det er veldig fint om dere kan bruke et par minutter når dere går ut av webinaret på å fylle ut den evalueringa som automatisk da skal dukke opp i nettleser. Det andre er at dere må gjerne stille spørsmål, men da fortrinnsvis i chatten. Det vil si dere har ikke mulighet til å bryte inn fordi alle deres mikrofoner er skrudd av, med mindre vi skrur de på. Så still spørsmål i chatten, men hvis det er noen som har et eller annet viktig som de må bryte inn med, føler de, så går det an å rekke opp hånda og så forklare i chatten. Så kan jeg enten stille spørsmålet på deres vegne eller gi ordet, da, hvis det er grunn til det. Ellers så tar vi og samler opp spørsmålene til en runde til slutt. Til slutt så vil jeg opplyse om at vi streamer dette live til YouTube nå, og det opptaket vil være tilgjengelig på YouTube i ettertid. Du skal få det tekstet også så fort vi rekker det. Det er jo også slik at opptak av de webinarene vi kjørte før påske, ligger allerede på YouTube. Og så sant foredragsholderne gir sitt samtykke til det, så vil også fremtidige NKUL-webinarer publiseres på vår YouTube-konto, NKUL-video. Og lenker til disse opptakene finner dere også på nkul.no, på den siden der som er om NKUL-webinarene. Ja, da tror jeg skal gi ordet til Lena. Hun sa at hun gjerne kunne introdusere seg selv, så vær så god, Lena Heide Brennan, ordet er ditt. Tusen takk. Hei! Jeg heter da Lena Heide Brennan. Det er et engelsk etternavn. Engelsk ektemake. Og jeg jobber til daglig som inspektør, teamleder på en barneskole som heter Alvimhaugen skole i Sarpsborg. Tidligere erfaring som jeg har, er ikke bare som skoleleder, men også lang fartstid som lærer. Kan skilte med 17 års erfaring. Alt fra barneskole og opp til voksenopplæring. Så det er det jeg har drevet mest med. Men i tillegg så har jeg de siste årene også jobbet som mindfulness-instruktør og coach-veileder. Sånn i regi av eget enkeltmannsforetak, da, hvor jeg har gitt
litt sånn tips og triks og veiledning til de som har ønsket det. Og det som jeg tenker da, det er jo i disse tider så er vi litt utenfor det vi gjør til daglig. Det kan være utfordrende for mange når da klasseromsveggene forsvinner og vi sitter hjemme på hver vår tue og skal bedrive hjemmeundervisning og hjemmekontor. Og også kanskje for mange av oss gjelder det også undervisning av egne barn i tillegg. Da kreves det kreativ tenking. Det kreves at man er strukturert, og det kreves en helt ny måte å tilrettelegge sin egen hverdag på, rett og slett. Så det som jeg tenkte at jeg skulle gjøre her i dag, det er jo rett og slett å komme med noen sånne tips, rett og slett i en overlevelsesteknikk for hvordan vi kan få til en helt ok arbeidshverdag, en helt ok undervisning for elever og kanskje også egne barn, og samtidig kunne komme ut av denne koronatiden fortsatt med hevet hode og at vi ikke har latt oss stresse opp alt for mye. For det er jo det som er faren. Så det jeg tenkte jeg skulle starte med, det var litt sånn tips nummer én. For å nummerere det litt, så er det sånn, hva gjør vi med klasseledelse når klasseromsveggene da plutselig forsvinner? Det har seg sånn at klasseledelse digitalt, det er jo kanskje en relativt ny arena for de aller fleste av oss som ikke har bedrevet så mye med hjemmekontor og fjernundervisning tidligere. Nå har vi heldigvis såpass stilt i Norge at de aller fleste skoler, de aller fleste kommuner og fylkeskommuner, og også høyere utdannelse for den sakens skyld, vi er velsignet med god tetthet når det gjelder digitale verktøy. De aller fleste elever enten har en egen enhet der de jobber og har vært vane med å jobbe digitalt i de aller fleste fag over en lang periode. Og vi har relativt god erfaring som lærere og foreldre i dette med at vi bruker digitale verktøy på daglig basis, og det er jo en fordel i disse tider. Så da er det som jeg tenker på da med klasseledelse, når disse veggene forsvinner, så vet vi at i de 1000 hjem så sitter det også 1000 forskjellige elevtyper, og det sitter 1000 forskjellige familiesammensetninger, og vi skal prøve å nå ut til de på samme måte som om de skulle ha vært fysisk i klasserommet. Noe som vi da gjør hver eneste dag. Og da tenker jeg at det som er viktig å tenke på, det er rett og slett at vi skal sette av tid til hver enkelt elev. Og da kan man jo spørre seg hvordan i alle dager skal vi få til det. Det som jeg har funnet ut, helt av personlig erfaring, det er det at det smarteste man kan gjøre, det er å sette opp en dagsplan, der man kanskje setter opp en liste med hvilke elever man har lyst til eller føler behov for å ha litt ekstra tett kontakt med akkurat den dagen. Så man setter opp et tidspunkt, og så inviterer man inn, hvis man har Teams for eksempel, da, så kan man invitere inn til samtale, til et slags Teams-møte med elever og kanskje også foresatte i Teams. Teams er jo et av de verktøyene som er veldig fine, de plattformene som er veldig fine til å kunne holde utstrakt kontakt med de ulike hjemmene. Og det fungerer som regel veldig bra og er enkelt å bruke på både elever og foresatte. Og via Teams da, når man ser eleven på kamera, så kan man... Man kan få gitt litt emosjonell støtte kanskje, som kanskje mange trenger i disse tider. Det er jo usikre tider, preget av mye usikkerhet sånn generelt sett i samfunnet. Det er mange som kanskje blir litt ekstra redde, engstelige når man leser nyhetene.
Og da kan det være greit å kunne innta den rollen, da, den profesjonelle rollen som også ligger litt til læreryrket, at man skal gi litt emosjonell støtte. Og sånn at elever, og kanskje også foreldre, spesielt på barneskoletrinnet kanskje, føler seg sett og føler seg hørt. Og at man kan ivareta dem da, med å kanskje berolige litt, for eksempel. Men så er det jo ikke alle som har Teams. Og så er det noen som bruker Zoom, som også kan brukes til samme formål, bare at der får man jo flere elever inn samtidig og kan drive gruppechat, kanskje, hvis det ikke skal være på det individuelle nivå. Og så er det veldig mange barneskoler som bruker Showby, der det også er mange muligheter for å holde god og tett kontakt sporadisk eller mer jevnlig med hjemmet, via chatten for eksempel. Og så tenker jeg at det kan være greit å, hver lærer kjenner jo til sine elever, og ser på, vet på forhånd hvem som kanskje kan trenge litt ekstra hjelp til organisering av skolehverdagen da. Sånn at de ikke faller ut eller blir hengende etter de andre elevene som kanskje er mer resere på digitale flater. At man skal bygge noen rammer, tror jeg er viktig. At elevene skal føle seg ivaretatt, det er kanskje det aller viktigste. Og så er det det selv, så kan man også kanskje sette av litt tid, kanskje tid som egentlig skulle ha gått til utviklingsarbeid eller andre tidspunkter på dagen hvor man ville ha gjort andre ting normalt sett som ikke lar seg gjøre i disse dager, da, så kan det være greit å kanskje sette seg ned og lære seg noe nytt, få litt input. Og det kan også kanskje være relatert til dette med klasseledelse. Da. Kanskje man kan lese seg opp litt, få noen tips og triks. Bruk Google, bruk YouTube, for alt det er verdt, for der ligger det veldig mye bra. Og så ser jeg her, står det voksenopplæring, bruker WhatsApp og Meet. Ja, jeg kjenner til WhatsApp, jeg kjenner ikke til Meet, så det skal jeg ikke uttale meg om, men jeg tenker at WhatsApp er vel også et godt verktøy i å holde god og jevnlig kontakt med da, de voksne elevene. Og så er det noe med det at det kan være greit å utarbeide noen kjøreregler. For eksempel i Teams så kan det være greit at man blir enig om et sett med regler som gjelder for hvem som skal ta ordet hvis man har en gruppechat. Hvordan lærer skal organisere dette her ved å på en måte kommunisere til elever og hjemme, da kanskje sende hjem en liste med kjøreregler som alle skal forholde seg til, på lik linje med for eksempel husregler på vanlig skole. Hvem er det som rekker opp hånda? Hvem er det som får ta ordet? Noen sånne kjøreregler, bare overføre dette her til en digitale flate da. Og så tenker jeg at det kan være lurt å ikke kreve for mye av seg selv eller av elevene. I en sånn, litt sånn unntakstilstand som vi lever i nå, så tenker jeg at det kan være kjempelurt at man senker skuldrene litt og tenker at man gjør så godt man kan. Og det er jo som regel bra nok. Det er faktisk det. Vi får ikke gitt noen optimal undervisning. Det gjør vi ikke, men vi får gitt undervisning, tenker jeg. Og det må være målet. Vi gir undervisning som best vi kan. Vi leder klassene så godt vi kan, og det må være målet vårt. Og så tenker jeg da, det med å sette, tips nummer to, sette opp detaljerte dagsplaner. Ikke bare for elevene sin del, men også for din egen del. For når man har hjemmekontor, så er det en del ting som virker ekstremt forstyrrende. Og hvis det er noen som er sånn som meg, der all konsentrasjon forsvinner veldig lett ut av vinduet, hvis det ringer på døra. Hvis jeg er så dum at jeg har satt på TV-en for å ha bakgrunnslyd, for å ha på radioen i bakgrunnen, for å ha litt sånn musikk til arbeidet, så er det veldig, veldig lett å la seg distrahere. For det skjer jo noe på denne radioen stadig vekk. Plutselig så er det noen nyheter som bryter inn. Plutselig så hører man en sang, og så begynner man å tenke, ikke sant? Så begynner man å tenke, oi, hvor er det jeg har hørt den sangen før? Og så har man duttet helt ut.
Så det jeg tenker, det det i disse dagsplanene som man skal lage for seg selv og for elevene, så sett opp noen kjøreregler for deg selv også. Og en av kjørereglene, det bør faktisk være at man ikke setter på TV, og at man ikke har på radio som bakgrunnslyd. I hvert fall ikke hvis man veldig lett å distrahere. En annen ting som veldig, veldig lett og gjør at man får svekket oppmerksomhet da, mot kanskje hjemmekontoret og hjemmeundervisningen, det jo denne her. Og det jo da smarttelefon. Det ikke lurt, med mindre man helt avhengig av å ha den ved siden av seg, i nødstilfeller og sånne ting. Men det vel ikke så mange som avhengig av det, akkurat sånn i disse tider. Når barna hjemme og ektefellen sitter og surmuler på hjemmekontoret også, ikke sant? Så kan man godt legge den telefonen litt bort. Og det jo fordi at den jo en kilde til distraksjon. I aller høyeste grad. Så da tenker jeg at den detaljerte dagsplanen, der skal det stå kjøreregler for deg selv. Vær litt streng med deg selv. Ikke sett på TV-en, ikke sett på radioen, legg vekk smarttelefonen, sånn at du ikke kan nå den med mindre du tar pause. Bli enig med deg selv med at nei, jeg får kun lov å sjekke smarttelefonen når jeg har pause. Det som kan være lurt, det faktisk sånn at de aller fleste som jeg kjenner har små barn hjemme, som også skal ha oppmerksomhet, og som også skal ha, noen skal ha hjemmeundervisning. Noen skal følges opp fordi de mindre, sånn som jeg har en liten gutt på 1,5 år. Og han kan man ikke, man kan ikke la han styre og stelle på egen hånd. Det går ikke. Men jeg tenker at det som de barna kan være brukbare til, det at man kan si fra, hvertfall hvis man har litt eldre barn, at mamma skal ikke se på den telefonen. Hvis mamma tar opp den telefonen når hun ikke har pause, så kan man jo belønne med noe, ikke sant? Da får du 10 kroner, eller da får du 20 kroner, eller da får du en is. Da passer den på hvis de litt større. Når det gjelder disse småtassene, så det litt vanskeligere med dette veldig strukturerte dagsplanen, det skal jeg ærlig innrømme. Men jeg skal komme tilbake til det, for det noen ting man kan legge inn der også, for å gjøre det litt grann mer overkommelig med hjemmekontor. En annen ting med detaljerte dagsplaner, det skal også være en detaljert dagsplan for undervisningen, med fag, innhold, akkurat som hvis man ville, akkurat som man pleier å gjøre. Man planlegger jo undervisningen sin, og det skal man fortsette med. På samme måte, om man legger det ut enten i Showbiz eller i WhatsApp eller i Zoom, hvis man på Zoom, eller man kan nevne det som et talenotat i Teams, eller man kan legge det inn som et dokument. Og der skal det stå ganske detaljert hva vi skal gjennom, hva målet med dette her, akkurat som hvis man ville ha bedrevet vanlig undervisning da. Og det ikke så mye for å ivareta disse læringsmålene som står i læreplanene. Det rett og slett mer for å kunne holde en viss oversikt, og for å kunne føle at man viderefører det man vanligvis ville ha gjort på arbeidsplassen og i klasserommet. Nå så jeg at jeg fikk opp en melding her sånn. Og da var det et eller annet som var genialt. Appen Hold genial, der kan du tjene rabatter for hvert 20 minutter telefonen ikke røres. Det synes jeg var kjempelurt. Det har jeg ikke hørt om, men det skal jeg ta med meg. Så det veldig godt tips, så jeg tenker at det var lurt. Absolutt. Hold altså, den appen, genial. Rabatter for hvert 20 minutter telefonen ikke røres. Hva man får rabatt på, det vet jeg ikke. Det kanskje vi kan få inn etter hvert. Også i tillegg til da denne detaljerte dagsplanen og timeplanen for undervisningen, så tenker for undervisningens del og din egen del, så det også selvfølgelig viktig for elevene. Det blir forutsigbart, så forutsigbart man kan. Og elever og foreldre vet, ja, de klarer å holde litt oversikten. Det tror jeg kan være lurt. Og så det også en annen ting da, det jo at man blir litt beroliget av det som kjent også, tenker jeg.
Så hvis det er noe som, eleven er jo vanlig med en ukeplan, ikke sant? Og får de da en ukeplan, så kan det bidra til å skape noen rammer som kan gi litt rann emosjonell støtte da, og som er litt gjenkjennbart, og det tenker jeg. Og det tenker jeg ikke bare er for de yngre elevene, kanskje på småskoletrinn og sånn, men jeg tenker også videre oppover ungdomsskoletrinn, videregående skoler. Alle er vi avhengig av å ha en strukturert hverdag med visse rammer. Og da er det veldig viktig at vi ivaretar de for elevene sin skyld også. Og så er det jo noe med dette med tips 3 som jeg skal komme med nå. Det gjelder profesjonsfellesskapet vårt. For hva skjer med det da? Vi er jo vane med å prate med hverandre ved kaffemaskinen. Vi er veldig pratsomme. Sitter og diskuterer ting. Det er den spontane samtalen. Hva skjer med dette når alt plutselig blir lukka, og vi sitter da litt sånn isolerte i hvert vårt lille hjørne? Og da tenker jeg at det er mange fine muligheter. Heldigvis så lever vi i teknologiens tidsalder. Heldigvis så har vi tilgang til hele verden via internett. Og jeg har tatt meg selv i å tenke veldig mange ganger at jeg er glad for at jeg lever i denne tidsalderen, og ikke i for eksempel for 30, 40, 50 år siden, og dette hadde skjedd. Da er jeg litt usikker på hva som hadde skjedd med denne undervisningen og undervisningspraksisen, og hva skjer med profesjonsfellesskap. Nå har vi muligheten til å holde kontakt via sosiale medier. Og jeg ser at på Facebook så har det dukket opp ganske mange grupper som lærere og andre kan melde seg inn i. For eksempel en koronadugnadsgruppa for digitale lærere. Det er jo et tips. Den fikk jo 50 000 følgere. Det var vel i løpet av et par dager. Og 50 000 følgere, det er vel halvparten av alle lærere som jobber i grunnskolen, eller et eller annet sånt, synes jeg leste et eller annet sted, uten at jeg skal si de nummerne helt sikkert. Så det er en mulighet. Der kan man utveksle erfaringer, man kan chatte med andre lærere, man kan hente inspirasjon, kanskje man kan støtte hverandre, delingskultur på høyt nivå, ikke minst, sånn som man ville gjort til vanlig i skolehverdagen. Og så i tillegg så kan man også, kanskje hvis man har en litt sånn dårlig dag da, der alt føles som det går litt på tverke, så kan man kanskje logge seg på der og få noen tomler opp og noen positive tilbakemeldinger. Det er mange lærere som har lagt ut noe hjertesukk i disse gruppene. Jeg ser spesielt i den gruppa for Microsoft Teams, der er det en sånn hjelpegruppe for lærere, og der er det mange hjertesukk over ting som kanskje kan, ja, noen dager så fungerer ikke teknologien, den står oss ikke bi. Andre dager så går det bedre, og da er det viktig at man da bygger opp hverandre. Og det tenker jeg kan være et sånt tips nummer 3, at man bygger hverandre opp via sosiale medier. At man bidrar med det man har, og at man da tenker at her, dette er en dugnad. Jeg skal være med på dugnaden, jeg skal dele mine ting, mine erfaringer. Og så kan man i andre enden så kan man få hjelp hvis man støter på noen utfordringer. Og det gjør vi alle sammen. Så jeg tenker at i stedet for da å tenke på sosiale medier som en tidstyv, nå snakker jeg om etter at vi er ferdige med denne undervisningen, så kan det være lurt å anse det som en arena hvor man kan treffe likesinnede i samme situasjon, hvor man kan lufte noen hjertesukk og få støtte og hjelp. Ja, og kanskje hjelpe til oss, som er lurt. I tillegg så kan man jo bruke Messenger på Facebook til å chatte med andre lærere i det profesjonsfellesskapet man vanligvis ville ha hatt, kanskje med kollegaer for eksempel. Da kan det være fint å invitere til en gruppechat. Og det vet jeg om veldig mange som gjør. Eller har noen lukka grupper på Facebook for sin skole, sin klasse og lærerne der, ikke sant? Sånn at man kan fortsette å holde kontakten, for det tror jeg er viktig. Ellers så tenker jeg at
Teams er en fin måte også her. Det blir mye bra reklame for Teams nå. At man kan ivareta profesjonsfellesskapet via Teams. Jeg vet at på skolen som jeg jobber på, så har vi hatt veldig god erfaring med Teams. Vi har hatt noen fantastiske lærere her som har bare hivet seg rundt og blitt superbrukere på Teams i løpet av veldig kort tid, selv om læringskurven har vært ganske bra. Så det er en sånn utfordring som alle lærerne har tatt på strak arm. Og så begynte det vel med at det var en av lærerne som inviterte til fredagskaffe på Teams. Og det var en sånn, var et sånt lavterskeltilbud, og det tenker jeg kan være et godt tips da, til andre. Er det noen som føler seg litt sånn digitalt usikre, og som tenker at nei, det her har jeg ikke prøvd før. Jeg er så redd for å feile, jeg er så redd for å gjøre noe feil. Inviter til fredagskaffe på Teams, hvis dere har mulighet til det, eller i Zoom. Eller andre ting der, eller andre steder der dere kan ha en videochat sammen som gruppe. Da kan dere drive det vinlotteri, for eksempel. Det går an, det. Dere kan prate sammen. Dere kan ha lottrekning. Dere kan i det hele tatt ha kaffekoppen med dere, da, og stå og drikke digital fredagskaffe. Det kan også bidra til å bonde litt, altså at man blir litt tettere sammensveisa som kollegium. Og det kan bidra til at kanskje man får bedre kontakt med noen personer som kanskje vanligvis ikke sier så mye i fellesskapet, men at de nå plutselig tør å prate litt da, digitalt sett. Men det viktigste, det er nok det at i en sånn type fredagskaffesetting, helt uformell, lave skuldre, lav terskel, så tør de aller fleste å logge seg på. De aller fleste tør å ta det skrittet og komme seg inn på en digital flate som de vanligvis kanskje ikke ville ha tenkt på å bruke. Og etter det så kan man jo ta det med museskritt, altså hvis man ønsker og kommunisere med elevene sine på Teams, ja, så går det faktisk an å ta det litt videre derfra. Men skynde seg sakte, rett og slett. Men utfordre seg selv litt, og tenker jeg, kan være lurt. Og husk alltid at det er godt nok at du gjør ditt aller beste. Men det skader aldri å lære seg noe nytt. Og så blir man jo så stolt når man klarer det også. Så det er alltid der en vinn-vinn-situasjon, tenker jeg. Og så er det da tips nummer 4. Da skal jeg litt over på dette med undervisningshverdagen igjen. For det er sånn, noen synes det er fryktelig stressende å skulle ha denne evige dialogen med elever via digitale flater. De føler at de er pålogget hele tiden, føler at døgnet ikke har nok timer, man sitter og får dårlig samvittighet hver gang man ikke har fått svar på en melding, og man føler at det er et press og forventninger til at man skal da være da teknologisk vidunder, nesten, bare fordi at man underviser. Da tenker jeg at det hotteste tipset der, nummer 4 også, det er tenk følgende. Hva kan jeg gjøre ferdig på forhånd, sånn at det stresset og byrden blir mindre? Kan jeg, for eksempel, hvis jeg skal gjennomgå nytt stoff, trenger jeg å gjøre det live på video, via kamera, der jeg kan bli forstyrret av elever som stiller spørsmål og det ene med det andre? Eller kan jeg spille inn denne videoen med instruksjoner og utregning av mattestykker, for eksempel, kan jeg spille inn den på forhånd? Det er et sånt hot tips. Da sparer man mye tid, for da kan man legge ut denne videosnutten, ikke sant? Der man gjennomgår stoffet. Så kan elevene sitte og klikke fram og tilbake og se på denne videoen hvor mange ganger de vil. Og det er litt som ingen øvre grense for hvor mange ganger de kan se den om igjen og om igjen og om igjen. Og da tenker jeg at det kan være lurt. Når man da har sett denne videoen og skal gjøre oppgavene, så tenker jeg at da
kan man, da kan man spille inn noen lydfiler der man gir en tilbakemelding i stedet for å skrive. Lydfiler med muntlig tilbakemelding, der man går gjennom hva eleven må øve mer på, hvilke ting som er bra, gi konstruktive fremovermeldinger. Det kan funke like godt på lydfil som via skriftlig chat. Så ikke tenk på det at dere må ha alt skriftlig. Tenk på at det går like bra å skru på mikrofonen og les inn. Så, ja, så får elevene en god tilbakemelding. I tillegg så kan man jo, hvis man har lyst til å drive litt med dybdelæring, øve seg litt på det, sånn i forkant av fagfornyelsen, så kan man også klistre inn lenker til ting og tang som er relatert til det temaet man går gjennom. Og det kan jo være sånn, man kan legge inn lenker på forhånd, sånn at de kanskje flinkeste elevene som jobber raskest, har noen ekstra ting å jobbe med. Sånn at da kan, når du er ferdig med denne oppgaven, så kan du gå inn og se på denne lenken, ikke sant? Og da er det litt avhengig av alderstrinnet her. Men jeg tenker jo at på videregående skolenivå, for eksempel, og på voksenopplæring, så kan man legge inn lenker som da elevene kan sitte og se på. Kanskje kan man legge inn lenker til TED Talks, for eksempel. Kanskje man kan legge inn lenker til kortfilmer. Programmer på NRK, dokumentarer, alt mulig rart egentlig som man tenker at kan bidra til en dybdeforståelse da, av stoffet. Eller enkle instruksjonsvideoer, igjen, som ligger mye ute på YouTube allerede. Og da er jo det tidsbesparende, for da slipper man som regel, når det er i hvert fall instruksjonsvideoer da, så slipper man kanskje å gå gjennom det samme om igjen, om igjen, om igjen. Elevene kan faktisk klikke seg inn og se på det selv. Klikke på lenken, se på videoen, utregning av mattestykket, alt ligger på YouTube. Og så se på det igjen, se på det igjen, se på det igjen, og så kan man gjøre oppgavene. Og så gir du da en muntlig tilbakemelding på oppgavene. Så tenker jeg tips nummer 5. Det er dette med tidsbruk. Det å sitte foran en skjerm i timesvis hver eneste dag, det er veldig, ja, hva skal jeg si, du blir sliten av det. Man blir sliten av å sitte på skjerm og være tilgjengelig hver eneste dag. Og da tenker jeg at det er veldig viktig, tips nummer 4, nei, nummer 5, legg inn pauser og vær streng mot deg selv og overhold disse pausene. Så ikke hold på for lenge av gangen. For da begynner du å kjenne de, vi er ikke vane med den sittestillingen som vi har hjemme for eksempel. Det er ikke alle oss som har sånne fancy hjemmekontor. Så da skal man lese litt, ta noen dype pust, gå og hente seg en kopp kaffe. Kanskje gjøre noen enkle øvelser på nakke og skuldre. Som treningsinstruktør på fritida. Så vil jeg så absolutt anbefale det at man finner noen øvelser som er veldig enkle, som man kan gjøre hjemme, trenger ikke noe ekstra utstyr for det, men bare sørge for å få i gang blodsirkulasjon. Få litt blod til hodet, for å si det sånn. Få i gang blodsirkulasjon og ikke bli sittende i en sånn statisk stilling, for det er ikke bra for noen. Under dette tipset, tips nummer 5, så tenker jeg også at det er viktig å huske på at man skal unngå så langt det er mulig å sitte på sofaen, sitte i senga, eller ligge på en eller annen overflate som i utgangspunktet kan være litt behagelig og veldig fristende, men det er ikke særlig bra ergonomisk. Så da tenker jeg at det kan være greit å være streng mot seg selv, at jeg skal sitte ved kjøkkenbordet, jeg skal sitte og prøve å holde denne holdningen da, som vi har lært fra barnsbena for å opprettholde en sunn rygg blant annet, og en sunn holdning. Og at man prøver å ivareta det så langt det er mulig, og ta hyppige pauser. Det tenker jeg er viktig. Og så er det viktig at man får litt luft. Gå ut i lufta, og ikke annet, bare gå ut på trappa. Trekk litt frisk luft. Kjenn på den litt sånn vinden som blåser litt i ansiktet.
Pust dypt med magen. Jeg er jo mindfulness-instruktør blant annet, og da pleier jeg å si at man skal puste dypt, holde pusten i 5 sekunder, og slippe pusten opp. Og det skal man gjøre med lukka øyne, og gjenta dette her hvert fall 5 ganger, til man kjenner at man slapper ordentlig av. Og det kan man gjerne gjøre ute på trappa. Og så går man inn igjen. Og starte på neste økt, som selvfølgelig er planlagt i dagsplanen. Og da tenker jeg at jeg kommer til neste tips, og det er tips nummer 6. Mange av oss har barn hjemme. Jeg har som sagt tidligere en gutt på 1,5 år, og jeg har en jente på 6 år, og jeg har en gutt på snart 19. Da er det sånn at han på 1,5 år, han løper masse rundt, nå som barnehagen ikke har vært åpen. Hjemmekontor i kombinasjon med undervisning av barn og barnehagebarn, aktivisering av de, det er i utgangspunktet en klin umulig kombinasjon. Det har jeg funnet ut. Jeg kan for eksempel nevne at på søndag som var, så satt jeg og skulle ha et Teams-møte med mine medstudenter. Jeg studerer en master i skoleledelse ved Universitetet i Oslo. Og da satt jeg der med mine medstudenter som jeg skal skrive oppgave sammen med. Og skulle da prøve å fremstå som meget profesjonell. Og liksom tenker at her skal jeg rette meg i ryggen. Blurra sånn bakgrunn i Teams fikk jeg ikke til, for den effekten har jeg en gang grunn ikke. Det er litt sånn smertelig å innrømme det, men sånn er det. Og så står jeg der og er klar til å prate om alle disse teoriene som vi kan ha med og inkludere i oppgaven, til caset vårt, ikke sant? Jeg er klar til å snakke om den siste forelesningen som foregikk i Zoom, forresten. Veldig bra. Og så står jeg der, manner meg skikkelig opp, her skal man være seriøs. Ikke sant? Og tenker at disse damene kjenner ikke meg så godt. Her må jeg fremstå som profesjonell, og, ikke sant? Og ja. Så i bakgrunnen, for man ser jo ikke hva som foregår i bakgrunnen, sånn, eller foran kamera, når man står på kamera, sånn som jeg gjør nå. Da hadde jeg en jente på 5 år, det er nabojenta, som jenta mi har lekt med. Hun er den faste vennen som jenta mi leker med i disse tider. Og jeg har jo da jenta mi på 6 år, som blåser såpebobler. Og er veldig fornøyd med det, for jeg tenkte såpebobler, det er en innertier. Det holder dem travelt opptatt. De har noe å gjøre, mens jeg står og får utfoldet alt det intellektuelle som jeg sitter inne med. Og dele med medstudenter. Har det fantastisk. Profesjonsfellesskap, ja. Så har jeg han på 1,5 år som går rundt, og han har fått en bolle med frokostblanding. Sånne Cheerios. Og dem liker han å sortere litt og sånn, inn og ut av bollen og sånn. Og så tenkte jeg at det her er det her. Det blir bra. Skikkelig bra. Det tok nøyaktig 30 sekunder før det var katastrofe. Det er fordi de to jentene sølte ut sånn såpeboblemiks. Han på 1,5 år sklir i såpeboblemiksen. Denne bollen med sånne Cheerios flyr rundt hele. Og den knuser, fordi at jeg trodde det var en sånn uknuselig keramikkting, men det var det ikke. Men det gikk bra. Han skjærte seg ikke, alt gikk bra. Men det var jo, kaoset var komplett. Oppi alt dette her så kommer katten min løpende. Og katten er jo da full av søle. Så brått sa jeg kattepoter og alt bare rakner. Så da tenkte jeg har 2 valg. Enten så kan jeg være helt ærlig og si at dere beklager. Jeg har en familie som er veldig ivrig på oppmerksomhet her sånn, og trenger meg akkurat da. Eller jeg kan løpe og si jeg kommer tilbake snart. Og så slå. Jeg valgte det siste i panikk. Så da lærte jeg det, og det her er et godt tips. Vær ærlig med de du er på Teams med, eller på kamera med. Vær ærlig og si, snu gjerne kamera, og vis og si, dette her, sånn ser det ut hos meg.
Akkurat nå så er det ikke så ille, for nå er jeg på kontoret mitt. Så her er det ganske stille og rolig. Så her ser det ut sånn. Men hjemme så gjør det. Vis de du er på kamera med gjerne og si at jeg har barn her. Barn er uforutsigbare. Så det kan hende at det dukker opp en liten halvannetåring på kamera og vinker til deg. Det kan hende at jeg plutselig løper vekk og hele bildet ser liksom sånn ut. Så kommer jeg tilbake igjen. Og det kan hende at det er andre ting som skjer som gjør at jeg bare plutselig må løpe. Så vær ærlig. Ha litt humor. Og så vil du bli møtt med forståelse. Det er jeg helt 100% sikker på. Jeg har også gjennomført jobbintervjuer på kamera med han lille mannen på armen. Så han, og da møtte jeg bare forståelse og raushet. Og jeg tenker at det er viktig i disse dager. Vær rause, vær tålmodige med hverandre og vær forståelsesfulle. Alle har ikke lik hjemmesituasjon. En ting er når man sitter og man er bare voksne i husholdningen, der man kan sitte og gjøre sitt, gå helt inn i sin egen boble, har mulighet til å gå på et hjemmekontor og lukke døra uten distraksjoner. Den er forståelig. Da er det lettere å holde fokus. Da får man gjort mye mer. Man blir sikkert mye mer produktiv hvis man klarer å ligge unna telefonen og NRK, eller hva Discovery Channel kanskje som står på. Men sånn i det store og hele, så prøv da, selv om du er i den mer heldige stilte kategorien, der du har alle forutsetninger for å kunne virkelig fordype deg i denne digitale undervisningen, fjernundervisningen, så tenk på at du kanskje ikke, det er ikke alle kollegaer av deg, og det er ikke alle elever og familier der det er mulig. Det er ikke alle som har anledning til å virkelig lukke seg inne, gå inn i bobla, her skal vi være produktive. Det er mange hjemmesituasjoner, for å si det sånn. Og da skal vi være rause. Så det er et veldig hot tips. Vær raus, vær ærlig. Ha litt humor og forståelse. Det er veldig, veldig viktig. Vi kommer ingen vei ved å rakke ned på hverandre og himle med øya. Det får faktisk folk flest bare til å føle seg mye, mye verre, mye, mye mer utilstrekkelige. Og tro meg, altså den følelsen, den sitter man på allerede når man er småbarnsforelder i disse tider, og skal balansere mellom å være mamma og aktivitør, hjelpe koden eller jenta med hjemmeleksene eller skolearbeidet, og det å samtidig ivareta egne elever eller ansatte på digitale flater. Så da tenker jeg at man skal være rause med hverandre. Det er veldig, veldig viktig. Vise forståelse. Ha et stort hjerte. Og så er det jo faktisk sånn at en annen godt tips som jeg har, det er jo sånn, det går jo an å prøve å aktivisere disse barna. Tips nummer 7. Aktiviser barna så godt du kan. Har du større barn, så er det lettere. Man kan få dårlig samvittighet på grunn av skjermtid, antall timer foran skjerm og så videre. Men jeg tenker at vi må senke skuldrene. Dette her er ikke tida for å være strenge med hverandre. Altså. Dette er ikke tida for å være slem med seg selv, tenker jeg. Vi gjør så godt vi kan, og det må være bra nok. Og så lenge man føler at jeg strekker meg så langt jeg klarer, så skal man være fornøyd med det. Pust, senk skuldrene og tenk at det kunne vært så mye verre. Ting kunne vært så mye verre. Ikke stress over at det ligger Lego strødd over hele gulvet. Ikke stress over at du ikke får tilgang til alt det du skulle hatt i Teams der og da. Er folk rause og forståelsesfulle? Og det er jo de aller fleste i disse tider og ellers også. Og man forklarer, og det er en ærlig sak, med at internett her, nei, det funker ikke i dag, nei. Det kan også skje. Så har folk flest forståelse for det. Og da, men når internett funker, så kan man jo aktivisere barna. Gjøre et forsøk. Lego er helt ypperlig for de som er litt eldre.
Samme med Brio togbane. Den har vi børsta støv av hjemme. Fantastisk. I hvert fall for seksåringen. Han lille skjønner ikke helt enda. Man kan leke gjemsel. Hvis man vil ha liksom et par minutter, så kan man si, nå skal du gå og gjemme deg. Og så skal jeg prøve å finne dere. Og så går de og gjemmer seg, og så får du tid til å kanskje akkurat svare på den e-mailen, og så, nå kan jeg finne dere. Oi, og så løper man og går der. Sortere ting, som jeg nevnte i stad. For eksempel frokostblanding. Sortere i muffinsformer. Det er bra aktivitet for kanskje halvannet toåring, treåring. Eller så har jeg prøvd med stilleleken med varierende hell. Det kommer an på hva premien er. Det kommer det veldig an på. Så jeg tenker at det er premien is til frokost dagen etterpå. Kan man strekke seg så langt når man skal holde på rutinene og hverdagen? Det må det være et viktig møte. Men da kan det være stillelek litt rann i hvert fall. Erfaringen er at de aller fleste barn synes det er gøy. Ellers så når du har gjort deg ferdig med dagens undervisning, så er da tips nummer 8 at du logger helt av. Tenk litt sånn at du skal være tilgjengelig for elevene dine og foreldrene på samme tidspunkter på dagen som det du ville ha vært på en ordinær arbeidsdag. Hvis du hadde hatt vanlig skole, vanlig undervisning, normal hverdag, ville du da ha suttet og tatt og så svart og gitt tilbakemeldinger i showby og sånn, og klokka er liksom 10:30 på kvelden? Nei, det synes jeg ikke er noe lurt. Da tenker jeg at så langt det er mulig, prøv å logge helt av, og gi gjerne beskjed om det til foreldre. Også sånn at de er klar over det. At etter klokka 3, etter klokka 4, så er ikke jeg tilgjengelig, med mindre det er nødstilfeller. Da kan det hende at du ikke får svar på den sms'en, eller svar på den mailen, eller svar på den meldingen i Showby før dagen etter, når jeg begynner og starter opp 8:30, for eksempel. Det er litt for å skjerme seg selv også, tenker jeg er viktig, at man ikke føler at man blir spist opp. For det er det lett å bli. Man tenker at jeg skal bare svare på den, og jeg skal bare gjøre det. Så tenker jeg at da, og så ser jeg her, med voksne elever med mange barn, må vi snu litt. Jeg må gi support på kvelden, men kan logge av midt på dagen. Ja, den skjønner jeg. Og det må være litt opp til hver enkelt, men det viktigste er at man faktisk logger helt av på et eller annet tidspunkt. Og hvis du har voksne elever, så trenger ikke de rammene på samme måte som barna gjør, da, på en måte. Men prøv så langt det er mulig å få litt tid til å puste, litt tid vekk fra skjerm. Og da kan man jo også ta med barna ut på tur. Gå tur i nærområdet for eksempel, med god avstand selvfølgelig, og ikke ta på noe. Og så er det da siste tips. Det er da andre ting som kan ligge. Trenger ikke å stresse med det, det er husarbeidet. Husarbeidet henger over oss som en sånn stor mammut i rommet. Det er så fristende å gå og brette sokker, sette på en maskin med klær, inn og ut av oppvaskmaskinen. Men da tenker jeg at det er ikke det dere skal gjøre. Dere skal fokusere og være strenge og tenk, hva ville jeg vanligvis ha gjort i løpet av en dag? På dagtid hadde jeg vanligvis hatt mulighet til å sette på den maskinen med klær? Nei, det hadde du ikke. Så gjør du ikke det. Den klesøven, den går ikke noe sted. I aller fleste tilfeller så vokser den. Og da tenker jeg at husarbeidet, det får bare vente. Da tenker jeg prioriter gode dagsrutiner. Legg ned litt jobb i det. Prioriter barna.
og prioriter skjermfri tid etter at arbeidsdagen over. Og husk å være der emosjonelt, ikke bare for elevene, men også for dere selv og for barna deres. For det som vi må huske på, sånn avslutningsvis, så vil jeg bare si at vi får ikke gitt optimal undervisning i tråd med opplæringsloven i disse dager. I disse unntakstilstander så får vi bare gjøre vårt beste, og som regel så er det vi gjør, det er godt nok. Så da tenker jeg at jeg skal avslutte med det, og ønske dere lykke til videre. Og så hvis det er noen som har spørsmål eller noe sånt, så kan jo Håkon få videreført det til meg på chatten. Takk skal dere ha. Takk til deg, Lena. Det var kjemperyddig. Det er veldig ålreit å få sånn tips 1, 2, 3. Det har ikke kommet inn spørsmål i chatten, så vidt jeg kan se. Hvis det er noen som har noe å komme med, så er det tidspunktet for det nå. Mm. Det var en kommentar helt til slutt her, som du var jo så flink til å fange opp det som kom selv, men det siste her var det en som skrev at med voksne elever, med mange barn, må vi snu litt. Jeg må gi support om kvelden, men kan logge av midt på dagen. Ja, og da tenker jeg at det er en veldig god ting å kunne organisere det på den måten, men så tenker jeg at når du har voksne elever, da, så trenger ikke de samme rammene på den samme strukturen som yngre elever, så det er der vi sliter litt, det er det med yngre elever, tenker jeg, som skal være der på dagtid. Men det var godt å se at det ble en god time med støtte til å senke skuldrene, det er veldig bra. Husk å puste inn gjennom nesa, hold og ut gjennom munnen, og så det her går over, det blir bra. Her skal jeg begynne med å gå ut på verandaen og trekke ja. Pusten og telle til fem med lukkede øyne. Det funker. Det skal jeg begynne med. Yes. Jeg tror hvis det ikke kommer inn flere spørsmål, så tror jeg rett og slett vi skal si takk for at du stilte med dine råd og tips i dag. Opptaket vil som sagt være å finne på YouTube, så da er det bare å tipse alle sine kollegaer som ikke hadde muligheten til å være med i dag om det. Og så ønsker jeg dere velkommen. Velkommen tilbake på fremtidige NKUL-webinarier nå i april, og NKUL at Home 6. til 8. mai. Takk for at du var med.